Ja, da skal jeg si noen ord om min innfallsvinkel til denne filmen. Og den kom fordi at jeg i avisen og leste og hørte om at filmen hadde støtt på store vansker når det gjaldt å bli vist i NRK, som i sin tid hadde gitt tilsagn om at de ville vise. Og som Guro har fortalt, så ble det ikke veldig lang tid, utillatelig lang tid, før hun fikk høre noen ting. Og da var det første hun fikk høre at den måtte forandres litt, blant annet dette sitatet fra om Alf Rune Gerhardsen som ble sammenlignet med Adolf Hitler. Det var ikke akseptert, og selv om Guro hadde fått aksept for han som hadde utgjørt det, til å gjengi det, så ville NRK ha det fjernet, og så vidt jeg forstår så vises den i morgen i lett sensurert versjon når det gjelder det der. Men det som virkelig fikk meg til å reagere var at jeg leste begrunnelsen fra NRKs talsmann i denne sammenhengen om at Guro Saniola Bjerk sin film hadde havnet i en vanskelig situasjon fordi at den måtte sammenlignes med NRKs egne objektive dokumentarfilmer. Og da ser jeg rimelig rødt. Jeg har jobbet med dokumentarfilm i 30 år, i hvert fall. Jeg har skrevet en stor oversiktsbok om det, som brukes som pensumlitteratur på universitet i Norge og Norge, Sverige og Danmark. Jeg har skrevet et utall artikler. Jeg blir så veldig oppgitt når jeg møter utsagnet om den objektive dokumentarfilmen. For det er ahistorisk, det er kunnskapsløst, og det vitner dessverre om et forhold til dokumentarfilmen som gir grunnlag for en type maktutøvelse når det gjelder ytringsfrihet, som vi tar som gitt når det gjelder skriftlige medier. Og for å ha det helt klart, dokumentarfilm har ikke med å dokumentere å gjøre. Dokumentarfilm er en filmform som fant sin form i Storbritannia på 20- og 30-tallet, og som faktisk ble ordet dokumentarfilm, Documentary, ble oppfunnet av en enkelt person, John Grierson, og den samme personen kom med en definisjon, og det var den kreative behandling av virkeligheten. Altså, dokumentarfilmen er en ytring, det er en meningsytring, som er framsatt ved hjelp av levende bilder og lyd, altså audiovisuelle medier. Og det har litt den vanskjebne i løpet av 50- og 60-tallet til å bli omdefinert til noe som har nødvendigvis med objektivitet og med sannhet å gjøre. Å legge sannhetskriterier til en dokumentarfilm, legge objektivitetskriterier til en dokumentarfilm er ganske problematisk i forhold til et medium som i utgangspunktet faktisk er løgnaktig. Når vi har sett denne filmen, så har vi sittet halve tida og sett på blank skjerm. Andre halve tida har vi sett stillbilder. Vi har ikke sett noen film. Det er en illusjon. Men altså dette med film og sannhetsbevis er et stort problemkompleks som blir veldig vanskelig å forholde seg til når det brukes i en institusjonell sammenheng. Og årsaken til det her er også historisk. På 50- og 60-tallet så gikk dokumentarfilmen fra å være en marginal filmform til å rykke rimelig inn i sentrum av mediene. Og det hadde en sammenheng med at dokumentarfilmen gjorde sitt inntog i det nye mediet fjernsynet. Fjernsynet ble et møtested på denne måten for to tradisjoner som på sett og vis kolliderte. Det var møtestedet med dokumentarfilmen, altså denne filmtradisjonen hvor man tar råmateriale fra virkeligheten og sier noen ting med dette råmaterialet, og en journalistisk tradisjon som hadde et objektivitetsideal som var hentet fra pressen. Og denne kollisjonen har utviklet seg sterkt siden og satt sitt preg på dokumentarfilmen. Men og UNR har selvfølgelig ønsket vært om at filmen skal kunne gjengi virkeligheten så nøyaktig som mulig. Men nå er vi nå en gang i den situasjonen at i likhet med en avisartikkel, i likhet med en skriftlig mening, så er det noen som sier noen ting ved hjelp av et medium, i alt dette tilfellet film, og etter skal vi si at objektivitetsidealet mer eller mindre ble forlatt innenfor dokumentarfilmen, så har det også kommet filmer og filmtyper som erkjenner at dokumentarfilmen har en skaper. Det står noen bak, og noen sier noen ting ved hjelp av dette mediet. Og en form vi har hatt i hvert fall siden 50-tallet er altså det som man kan kalle dokumentarfilmer. Essayet. Et essay. Noen gjør et forsøk på å beskrive verden ved hjelp av film. Dette er en subjektiv form, og det er ofte en film som vi har, altså type film som vi har sett, altså i dette tilfellet, at filmskaperen ikke skjuler seg, som ofte er vanlig i den tradisjonelle dokumentarfilmen, hvor en kommentarstemme som ikke riktig vet hvor kommer fra, sier noen ting om oss over noen bilder, og mer eller mindre sier, slik er det. Slik taler autoriteten. Det som senere dokumentarfilmteoretikere har kalt «voice of God». Det kommer en stemme innenfra, den ligger på lydsida, vi viser opp bilder, slik er det. I dette tilfellet så ser vi filmskaperen. Filmskaperen viser seg, identifiserer seg, understreker at dette er en ytring, dette er min opplevelse av denne situasjonen. Det som jeg opplevde ved NRKs, i hvert fall midlertidig avvisning, og ikke minst argumentasjon, var at filmytringen, dokumentarfilmen som ytring, står i fare. Hvis denne type journalistisk objektivitetskrav skal legges på hver film. Dette er hva Guro Saniola Bjerk med sin bakgrunn har opplevd, og som hun synes hun har behov for å si noe om. Og det som er meget betenkelig, er jo at en av de viktigste visningskanalene som vi har, den typen offentlighet som vi har for levende bilder, da avviser dette på grunn av at hun ikke har latt andre komme til, at man er uenig innholdet. Jeg har forsøkt å finne en analogi på det. Jeg kan tenke meg at hvis kulturredaktør Åmos i Aftenposten skulle gå inn og blande seg inn i en kronikk som han var rykende uenig i, under henvisning til at her må vi legge på en liten hale, fordi at du må få også mitt synspunkt. Ingen ville finne på å gjøre det. Men, og langt bak i det her, og uten at jeg får tid til å gå så veldig mye inn på det, så ligger den her ideen om at filmen er et farlig medium, filmen må kontrolleres, filmen bør forhåndssensureres. Og det var utgangspunktet for mitt engasjement i dette, og det jeg har sett er at det har blitt en fornyet debatt rundt de frie filmskapernes forhold til de store institusjonene. Jeg har også fått henvendelse fra filmregissører som har vært i samme situasjon, og som har fortalt om det, som ikke sier dette videre, for det er fortsatt håp om å få vist denne filmen i NRK. Slik at vi nå, så det er et emne som jeg oppfatter som veldig viktig for fritt ord. Og det er den ene konflikten som jeg ser i alls forbindelse med denne filmen. Den er av medial karakter. Den andre konflikten går på filmens innhold, og det vil Enar Niemi nå